har jeg pakket sekken. Siste natt vil jeg overnatte i fjellet, i telt. Trengte ikke vente så lenge før den første fisken beit. Den var jo flott. Dette blir middagen min i dag, tenker jeg. Dette her er favorittfiskevannet mitt. Det er ikke de kjempestore fiskene her, men jeg har nå fått opp til en halv kilo. Men det ligger så fint til. Det er helt nydelig her. Ved foten av fjellet. Vakkert. Så her skal jeg telte i natt. Huset mitt på en natt. Den lille saken der, den er fantastisk. Men er det fiskinga? Jeg har en. Nå må jeg prøve å få litt mer da. Duppen ligger ute, men den er det ikke mye fart i. Det er bare å prøve. Tenkte jeg skal prøve flue igjen nå. Han sliter seg løs. Står på samme sted som i stad, hvor det ikke var noe napp. Så kommer det plutselig et vindkast. Da begynner det å nappe. Slår ikke feil, dette med vind, det har mye å si. Ja, bedre lykke neste gang. Har jeg prøvd en stund her. Har ikke fått noe mer napp. Kanskje skal jeg gå til de andre vannene. Prøve der.
Dette her er et kjempefint fiskested. Her har jeg en gang dratt opp 8 ørreter. Vi får se om jeg klarer å gjenta det. Og det napper. Det blir neppe 8 ørreter her i dag. Det var helt vilt. Det var bare å kaste ut. Nesten på hvert kast så hadde man fisk. Noen ganger er det så lett. Og det napper. Bare napp. Det er jo klart jeg kan prøve å bytte ut den spinnen mot en liten sluk. Det funket for 2 dager siden. Jeg lot den synke. Da sto fisken langt nede ved bunn. Så når jeg løftet opp spinnen da, eller sluken da, så beit den. Fikk mange på den måten. En liten kobbersluk med rødt på. Får vi se. La den synke til bunns. Så er vi inn litt om gangen og venter til den synker til bunns igjen. Ikke en. Da får vi prøve neste sted. Her kommer den. Her kommer den. Nå er jeg bare 20 meter unna fra det stedet jeg var i stad. Og der var fisken landet! Den var pen! Jeg fikk et helt drøss i stad. Da kom det et forrykende lite regnvær. Da ble det action. Så den posen begynner å bli ganske full. Disse vannene henger fint sammen. Og så er det en bekk, og så er det en liten myrenne. Der er det bestandig fisk. Sett ut igjen. Det er nummer... Nei, det greier jeg ikke å huske. Jeg får telle opp når jeg kommer til teltet. Den er tung. Den er tung, ja. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 stykker.
Det var jo ikke så verst. Og gjett hva jeg tok den på? Blank spinner. Jo da, jeg hadde 2 på kobber. Plutselig så sluttet det å bite på blank. Da tok jeg på kobber, så fikk jeg en par til. For at fisken skal holde seg til i morgen, så har jeg saltet den litt i gang. Egentlig skulle jeg hatt noe snø, men jeg vet ikke om jeg finner noe. Kanskje skal jeg gå en liten runde og så se om det er noe snø i høyden. Men jeg kan grave ned i myra. Der er det godt og kjølig. Tenkte jeg skal få meg litt utsikt. Her ligger alle de flotte høye fjellene på rekke og rad. Begynner med Skogshorn. Hemsedalsfjella. Reinskarvet. Så kommer Hallingskarvet. Så bra at den buksa er myggtett. Det ser vanvittig digg ut. Takk herre for den deilige maten. Jeg gjør konsertet. Jeg hører en gjøk den retning og en gjøk den retning. Jeg har trekt opp her i høyden. Her går det litt vind, her kommer jeg meg unna myggen. Det blir dessverre ikke så fin solnedgang som jeg hadde håpet på. Men en fin kveldsstemning. Når man tenker på naturen, er ikke det mest logisk å tenke at det finnes en skaper. Når man ser samspillet i naturen, trær, grønt, alt som vokser, vannet, landskapet, og ikke minst dyr, fisker, fugler, og oss mennesker. Er det ikke det mest logiske å tenke at det finnes en skaper? Hvordan skal dette ha utviklet seg? Uten mål og mening, uten plan? Hva om jeg skulle ha sagt at pyramidene de er blitt til av en tilfeldig sandstorm? Eller en datamaskin. En
En datamaskin, den er blitt til ved naturlig utvikling. Det gir jo ikke mening. Og oss mennesker, hvordan vi er skapt, hvordan vi fungerer, organene, øyet vårt. Det er så komplekst at du kan ikke ta bort en eneste del. Da fungerer øyet ikke som det skal. Er det ikke det mest logisk å tenke at det finnes en skaper? Og det står at Guds usynlige vesen, både hans kraft og hans guddommelighet, har vært synlig fra verdens skapelse av. Og hvem skaper er det vi snakker om da? Jesus sa at den som ser meg, ser Faderen. Den som ser Jesus, ser Gud. Da jeg begynte å lese i Bibelen, så oppdager jeg at Jesus, han lever. Han kalte på meg. Han frelste meg. Og han ønsker at jeg skal leve som et Guds barn. Det er verdt å tro på han. Det ble livet. Med stor L. Nei, her ble det en smule bratt. Jeg har fått fisk med denne. Jeg lurer på om jeg hadde 2 fluer litt for tett på hverandre. Og det er derfor det ikke beit. Nå har jeg både fått en liten fisk og et napp. Kanskje er det håp for meg som fluefisker likevel. Nei, dette må jeg prøve litt til. Kvelden er fortsatt ung. På flue. Det er håp for meg. Klokka ble sent. Det ble nesten 11:30 før jeg krøp inn i posen. Jeg ble ivrig, gitt. En sånn liten justering på denne flue og dupp. Tok bort den ene flua. Jeg fikk 4 stykker. Ja, i dag har jeg fått full uttelling. Det var kjempebra. Masse fisk. Masse flott natur. Men jeg gleder meg neste uke. Da skal jeg på helgetur sammen med min kone. Vi skal ha litt sekketrening. Fiskestanga, den tror jeg blir med det nå. Men ikke for å fylle opp frysen lenger. Nå er det bare for kos og for mat på tur. God morgen. Nå når det er så stilt på vannet, så ser man egentlig hvor klart det vannet er. Jeg vet at langs kanten her så er det går ganske bratt ut, og så er det litt... Ja, det er veldig fint til at ørreten står langs med land. Jeg får ta meg en liten tur og se om jeg finner noe ørret som jeg kan fotografere.
kom det et lite vinddrag. Da er myggen ikke riktig så plagsomt. Og så kan jeg prøve noen kast. Med fluestanga igjen. Kanskje blir det nye favoritten min. 3 flotte fiskeposer. Og lært masse. Lært om fiske med flue og dupp. Det har vært en kjempebra innhøstning av ørret. Kanskje neste år. Samme tid, samme sted. Vi får se. Jeg fikk en melding I går fra Henning, fra fisking. Jeg er jo fiskeeleven hans når det gjelder flue og dupp. Fiskedisippel. Han vil gjerne sitte på med meg ned til Harrestua. Og jeg er jo, som fiskedisippelen hans, så er jeg jo sprekk ferdig nå til å fortelle at jeg har klart å fange 5 fisker med flue og dupp. Hallo Henning. Hallo, hallo. Hei, hei. Og du har drivet og selgt litt? Ja, vi prøvde det. Så på Rødberg-dagene. Ja. Så ja, det ble litt dårlig vær. Litt sånn torden og lyn og regn og... Ja, det var et dårlig vær til å selge det fiskeutstyr, men det var fint vær til å fiske. Ja, burde kanskje vært å fiske I stedet for. Men du Henning, Ja. før vi begynner å kjøre, etter telefonen I går, Ja. så justerte jeg fra 2 fluer ned til 1 flue på duppen, Ja, og fikk 5 fisker. du verden. Ja, fikk noen med 2 fluer da? Nei, de 2 fluene, de var for tett på hverandre antageligvis. Så når jeg kuttet ut den ene, Ja. så beite som bare det. Ja, det kan, vet aldri med det her. Men jeg pleier å fiske med 1 flue mest av alt, fordi hvis det sitter på en fisk da, Ja, og den kjører inn I noe ugras og kvist og greier, da Ja. setter jo de andre fluene seg fast, ofte. Ja, ja. Og så ryker både fisken og duppen og alle fluene og hele greia. Ja. På fjellet så ikke det noe særlig problem da. takk for all god fiskeinspirasjon fra deg. Jo, like måte. På fredag var jeg på et spennende vann. Det var et lite tjern I skogen, og det var full med vulgata-klekking, sånne store døgnfluer. Du har ikke noe sånt I fiskebutikken din? Jo da, vi har jo det. Så både vulgata og andre døgnfluer. Og mye angsten av det. Så det kan la seg løse det, Tobias. Hvis du tenker de 3 beste fluene du vet, hva ville du anbefalt da? Førsteplass, Streaking Caddies, vårflueimitasjoner, litt av den store typen, når du ploger I overflata. Ja, Og så March Brown, som delt førsteplass, egentlig. ok. Det mine 2 absolutte favoritter. Og så tredjeplassen, den I kamp om også. Det litt sånn
litt sånn mange som kan ta den, men en som kanskje stikker seg fram, det er flue som heter Petersens Pernell. Det er en lekker liten svart flue med en sånn skikkelig skarp, fin gul farge på halen. Ok. Den er ordentlig, den har jeg fått mye fin fisk på. Så Ja. den er fin, altså. Så jeg tenker den er tredjeplassen, jeg. Eller så er det sånne klassikere som litt sånn Zulu Silver og Blue Dun og Olsen blant annet. Den er jo fin, og maurfluer. Det er jo veldig fint, i hvert fall hvis det er i skogen. Ja. Men du Henning, da bestiller dine absolutt 3 beste favoritter. Ja. Og så må jeg ha en vulgata. Ja. Så at jeg har litt utvalg til neste sommer. Jeg Ja. tror ikke, nå har jeg snart fisket 100 ørreter i år, Ja. så frysen nærmer seg full. Men det kommer alltid neste sesong. Det gjør jeg. Man må alltid fylle opp frysen til vinteren. Ja, og så Vulgataen, den har jo en kort periode også, da. Så det er ikke sikkert den er på vannet neste gang du er på samme sted. Så, men det kommer jo neste år også. Så, Det kommer neste år. Da har jeg kjøpt meg Henning sine favoritter på rekke og rad. Streaking Caddies, March Brown. Den tredje husker jeg ikke utenat nå. Og en Vulgata, men den er selvfølgelig ikke her i dag.